Da kan du komme inn i egen bil. Hva sitter helt i det? 229. Siri, du etter Birgitte. Ja. Da drikken ferdig i denne gruppe, og Siri, vi skal pølse her, for du må gå bak. Samme som flere av eierne sånn igjen. Ikaros
Det er ikke rett til det. Det er filmkrull og allting igjen. Det er bra. Nå slapp å være et bilde nå, for å kunne få ut på det. Oh, yeah. Right.